Tenk deg at det eksisterte en pille som ville gi deg et lengre og bedre liv. Den ville halvere risikoen din for å bli syk med hjerteinfarkt, hjerneslag, depresjon og demens. Den ville også gi deg bedre oppmerksomhet, økt hukommelse og sannsynligvis også gjøre deg mer intelligent. Vil du ha denne pillen? Denne pillen eksisterer ikke, men det finnes en annen måte du kan oppnå disse gevinstene på. Og jeg snakker selvfølgelig om fysisk aktivitet. Vi vet jo alle at fysisk aktivitet er bra for kroppen vår. Det styrker muskel-skjelettsystemet, hjertet og reduserer risikoen for sykdom. Men det veldig mange ikke vet, det er at hjernen vår er det organet som påvirkes aller mest når vi er i bevegelse. Hjernen din er helt avhengig av fysisk aktivitet for å fungere optimalt. Og det beste av alt, det er ikke så mye som skal til. Klarer du 30 minutter tre ganger i uka, så du blir litt svett av andpusten, så henter du ut de aller fleste helsegevinstene på hjernen din. Så, don't skip brain day.